Gratulerer med dagen, alle sammen. Statsminister Johan Nygaardsvold hyllet i en av sine 17. mai-taler i eksil fra London i 1944, de som på Eidsvoll skapt grunnloven som ga oss vår selvstendighet og vår frihet. Aldri før har vi visst så godt hva denne grunnloven har betytt for oss som i dag, sa statsministeren da. På denne spesielle dagen kan kanskje disse ordene brukes igjen, fordi den er veldig spesiell for oss alle. For ikke siden krigens dager har vi hatt en lignende 17. mai. En 17. mai uten barnetog og folketog som strømmer gjennom byen og bydelene. Det er en 17. mai der vi nå i 2 måneder har kjent på at bevegelsesfriheten som vi ettertatt har tatt for gitt, har vært svært innskrenket. Vi har den siste tida levd under de mest inngripende tiltak siden krigen. 17. mai er en feiring av grunnloven, feiring av selvstendighet, frihet og en demokratisk utvikling av Norge. De 122 Eidsvoll-mennene som samlet seg på Eidsvoll og utarbeidet Norges grunnlov, som opprettet Kongeriket Norge og som ga oss den uavhengighet og frihet som vi hadde ønsket oss, men også la grunnlaget for et fritt demokrati. Nasjonaldagen brukes til feiring, men også en påminnelse av disse viktige verdiene for samfunnet. Men i dag feirer vi nok ikke bare i minne om hva dagen har betydd for oss, men også i visshet om hva friheten og uavhengigheten betyr for oss. Mange kjenner i dag en uro for seg og sine. Ikke bare over pandemien og sykdom, men over egen situasjon, over egen økonomi, over egen framtid. Rekordhøy arbeidsledighet, massepermitteringer og smitteverntiltak har plutselig skapt en usikker hverdag for mange. Statsminister Nygaardsvold ble under krigen en trygghet og samlingspunkt der han kom gjennom de mange illegale radioapparatene i de norske hjem med sin tale fra London. Og en av de første han holdt, sa han, «Tap ikke mot det!» Han var sikker på at fred og frihet igjen skulle komme. Tap ikke mot det. Vi vil komme oss godt gjennom og ut av denne krisen. Fra vår egen historie vet vi at krisen kan være muligheter. Nygaardsvold og de andre som har gått før oss har visst å svare på øyeblikkets krav på måter som har formet og definert hvem vi er som folk i dag. Etter krisen i 20-30-årene inngikk de kriseforlik og utviklet sosiale reformer og velferdsordninger som for eksempel arbeidsledighetstrygda, som vi fremdeles nytt godt av i dag. I eksil i London startet de arbeidet med en gjenreisningspolitikk, med nasjonal konsensus om gjenreising, industribygging og nye velferdsutvidelser. Nygaardsvold startet vevingen av velferdsstatens sikkerhetsnett, som nettopp i disse tider gir oss håp og mot. Nygaardsvold ga oss også et annet råd i 1944, da krigen så ut til å gå mot slutten. Hold vi sammen, blir oppgavene lettere å løse. Og gjennom samholdet har vi holdt oss hjem for å få kontroll på viruset, gjort dagene tryggere for dem som har vært på jobb for oss alle, og gjennom samhold ser vi at vi gradvis begynner å ta hverdagen tilbake. Og gjennom samhold skal vi komme oss godt ut av denne krisen. For en ny dag kommer. Allerede neste år er det godt håp om å se gatene fylles med norske flagg, korpsmusikk og barn med en is i hånda. Nygaardsvold avsluttet 17. mai-talen sin i 1944 med et ønske om at vi skal feire dagen, ikke bare i et minne, men også som et løfte, at vi sammen skal legge ned den siste avgjørende innsats, og i år for at vi skal ta tilbake gata, tryggheten og den kjære hverdagen vår. Takk for meg og gratulerer med dagen.